Er du klar der oppe, eller? Nei. Hei og velkommen til Fafo-seminar og rapportlansering. Jeg heter i dag Kristin Olsen, som skal være møteleder i dag. Det er på en måte fullt i salen, men vi er ikke så mange i salen. Men forhåpentligvis sitter det også en del og ser på skjermen. Så seminaret strømmes og vil være tilgjengelig på nettsiden også etter at det er ferdig. Skytjenester, altså datatjenester som leveres over internett, enten det er snakk om programvare, operativsystemer, lagringskapasitet eller behandling av data, spiller en stadig større rolle i den digitale hverdagen. Og offentlig sektor er ikke noe unntak i så måte. Men spørsmålet er hvilke strategier bør statlige virksomheter og kommuner ha for innkjøp og drift av IKT? Skal de kjøpe hyllevarer fra store internasjonale aktører som Microsoft og Google? Eller skal de satse på å bygge opp egne løsninger og egen kompetanse? Hva er mest effektivt på kort og lengre sikt? Og ikke minst, hva er den sikreste løsningen? Og vi kan jo se at de siste dagers oppslag, både mot hackerangrep mot Stortinget, har jo på en måte illustrert litt av sikkerhetsutfordringene som offentlig sektor må håndtere. Og også er jo liksom bråket rundt Direktoratet for e-helse også en illustrasjon på liksom de dilemmaene som offentlige virksomheter står over, både når det gjelder anskaffelse og når det gjelder egen kompetanse eller innleid kompetanse. Rapporten som lanseres i dag, og som nå også da kan lastes ned på Fafo sine nettsider, Sourcing-strategier for IKT i offentlig sektor, er skrevet av Fafo-forsker Åsmund Arup Seip, og vi skal om kort tid få høre hans presentasjon av rapporten. Men seminaret arrangeres da i samarbeid med de forbundene som også har finansiert prosjektet, NTL og Fagforbundet. Jeg vil benytte anledningen til å takke dem for samarbeidet og for å ha gjort det mulig for oss å dykke ned i dette området. Og Ellen Dahlen fra NTL og Trond Finstad fra Fagforbundet skal også få lov til å kommentere funnene i rapporten, men ikke nok med det. Vi skal også ha en samtale mellom tre representanter fra tre av opposisjonspartiene på Stortinget, nemlig Gharahkhani fra Arbeiderpartiet, Gjelsvik fra Senterpartiet og Knag Fylkesnes fra SV. Og i løpet av samtalen vil det bli anledning for dere i salen, og for dere som sitter bak skjermene hjemme eller på kontoret, til å stille spørsmål både til forskeren og politikeren. Og det står der nederst på seminarsiden hvordan man gjør det hvis man vil sende inn et spørsmål hjemmefra eller fra kontoret. Men først skal vi høre da hva forskeren har funnet ut. Vær så god, Åsmund. Takk. Et lite norsk selskap som forsøker å selge utdanningsteknologi til norske skoler og universiteter, møter raskt spørsmålet om tjenesten er i samsvar med GDPR, og om data lagres i Europa. Norske offentlige virksomheter har lært leksen. Eller har de det? Det lille norske selskapet har lagret alle data i Europa, men har blitt avvist fordi det bruker Google Innlogging, og Google Innlogging lagrer e-postadressene i USA. Nei, sier offentlige virksomheter. Vi vil ikke og får ikke lov til å lagre i USA. Det er de samme selskapene og virksomhetene som bruker LinkedIn, Facebook, Twitter, Instagram og andre tjenester. Det er bilder, e-postadresser og navn lagres i USA. Det er ikke lett for offentlige virksomheter eller andre norske selskaper å navigere i det digitale sikkerhetsfarvannet. Her er det lett å gå på skjær og lett å komme ut av kurs. GDPR, EUs personvernforordning, har fått stor oppmerksomhet. Men er det her de store sikkerhetsutfordringene ligger i framtiden? Den rapporten som offentliggjøres i dag, Sourcing-strategier for IKT i offentlig sektor,
bygger på gjennomgang av offentlige dokumenter og intervjuer i fire statlige virksomheter og fire kommuner. Hva tenker de om skytjenester? Hva tenker de om sourcing? Og hva tenker de om drift av IKT i egen virksomhet? Jeg skal her kort presentere fire sentrale felt der det offentlige møter utfordringer. Spørsmålet er hvordan vi skal løse dem. Både markedet og offentlig samarbeid kan tilby gode løsninger på kort sikt. Men hvordan bygger vi kompetansen som kan gi oss sikkerhet og frihet til å velge også i framtiden? Hva er sourcing-utfordringene? Hva er sikkerhetsutfordringen? Finnes det en nasjonal utfordring også? Og hva er kompetanseutfordringen? Sourcing handler om hvordan man henter ressurser, kjøper virksomheten inn IKT-tjenester, eller velger virksomheten å levere disse tjenestene selv. Offentlige virksomheter i stat og kommune har ulike utfordringer og også valgt ulike sourcing-strategier. I dag leveres ofte IT-tjenester som skytjenester. Skytjenester eller cloud computing brukes som en samlebetegnelse på datatjenester som leveres over internett. Det kan omfatte alt fra regnekraft til datalagring til operativsystemer og programvare. Vi kan også ha private skyløsninger, der virksomhetene selv eier skytjenesten, eller der de leier en privat server. Myndigheten har laget en nasjonal strategi for bruk av skytjenester. Når det er hensiktsmessig og kostnadseffektivt, skal statlige virksomheter bruke slike tjenester. Det er kanskje et godt råd. Skytjenester er fleksible, oppdaterte, enkle å ta i bruk, og i noen sammenhenger kan de kanskje også være billige. Slik det ser ut i dag, er det her datafremtiden ligger. Men er det bare å hive seg på for offentlige virksomheter? De statlige virksomhetene og kommunene vi har snakket med pekte på noen viktige utviklingstrekk som har betydning for valg av sourcing-strategi. Mens datadrift i stor grad tidligere har blitt sett på som en støttefunksjon til virksomhetens tjenesteproduksjon, ses den nå i økende grad som en integrert del av de tjenestene virksomheten ønsker å tilby. Det er et utviklingstrekk som går igjen i alle virksomhetene, ikke minst i forsvaret. IKT-utvikling og tjenesteutvikling går hånd i hånd. Et annet utviklingstrekk er sentralisering. De siste årene har det foregått en økende sentralisering av IKT-driften i mange virksomheter. Det er særlig tydelig i de store kommunene Oslo og Bergen. Sentraliseringen er likevel ikke entydig. Den nye arkitekturen som IT-systemer bygges opp etter i dag, åpner for at datasystemene kan utvikles i mindre biter, som byggeklosser. Det har gjort det mulig å etablere selvstendige utviklingsteam, som for eksempel i NAV, som jobber tett med brukere. NAV og Forsvaret er eksempler på dette. Offentlige virksomheter retter oppmerksomheten mot egen datadrift, og egen datadrift mot kjerneaktiviteten. Dette er særlig fremtredende i de statlige etatene som utfører spesialiserte oppgaver. Meteorologisk institutt og Universitetet i Bergen er eksempler. Disse virksomhetene påpeker at data knyttet til kjernevirksomheten har stor verdi for virksomheten og må beskyttes. Staten krever samordning av IKT-løsninger på visse områder innenfor det offentlige. Det er også et utviklingstrekk. Kommuner møter krav om å ta del i nasjonale fellesløsninger, som for eksempel innenfor e-helse, og statlige virksomheter blir pålagt å ta del i felles økonomi- og styringssystemer innenfor de enkelte sektorene. Dette vil påvirke IKT-sourcing i offentlige virksomheter i tiden som kommer.
Digitaliseringsrundskrivet fra myndighetene gir et klart pålegg om å bruke skytjenester i staten. Det har blitt understreket gjennom flere år. Virksomhetene i denne undersøkelsen opplever føringer fra politisk og overordnet myndighet om å velge skytjenester. Og de har forsøkt å følge opp dette pålegget, og vi ser at skytjenester er i bruk, særlig i mange støttefunksjoner i virksomhetene. Men det er ikke alltid lett for virksomhetene å gå i skyen. Selv om skytjenestene ofte fremstilles som fordelaktige på en rekke punkter, har offentlige virksomheter erfart at de også kan ha ulemper. Det kan gjøre det vanskelig å følge én sourcing-strategi. Skytjenester markedsføres stort sett bare med lovord. Også i regjeringens nasjonale strategi for bruk av skytjenester fra 2016. Her fremstilles fordelene med skytjenester, men det er få motforestillinger eller advarsler å finne. Snakker vi med brukerne blant de offentlige virksomhetene, dukker det imidlertid opp innvendinger og erfaringer som gjør at det er nødvendig å modifisere de positive slagordene i markedsføringen. Skytjenester gir tilgang til avanserte programmer. Ja, hvis du kan betale. Noen tjenester er svært dyre. Man betaler bare for det man bruker. Nei, du må gjerne abonnere. Og du må som oftest betale per bruker, ikke for bruken. Det kan veldig lett øke kostnadene. Du får lett tilgang til nettleser hvor som helst. Ja, hvis du har behov for å laste ned store datamengder, får du problemer. Det kan være vanskelig og svært kostbart. Og vil du ha en tradisjonell backup, må du kanskje gjøre det selv. Universitetet i Bergen har valgt å ta egen backup av Microsofts skytjeneste. Du skal ha god kompetanse og være forutseende for å tenke at det er nødvendig. Skytjenester kan skaleres opp og ned etter behov. Ja, men de kan være vanskelig å forlate. En overgang fra Googles tjenester til Microsoft vil i mange tilfeller medføre at du mister data eller at overføringen blir kostbar. Skytjenestene oppgraderes kontinuerlig og utvikles hele tiden. Ja, det er en fin ting. Men du må som oftest godta standardkontrakter, og du får ikke alltid innflytelse og mulighet til å tilpasse tjenesten. Det kan være en utfordring for offentlige virksomheter som kanskje har andre behov til bruken enn næringslivets virksomheter. Sikkerhetsutfordringen. Den er for så vidt svært aktuell akkurat i disse dager. DN kunne fortelle om et datainnbrudd ved Norges Handelshøyskole i begynnelsen av august. E-postadresser og passord var kommet på avveie og var blitt kompromittert. Handelshøyskolen hadde ikke passet på å oppgradere sine systemer. Trolig hadde skolen hatt fokus et helt annet sted, på GDPR. Skolen sendte nemlig ikke beskjed til tidligere studenter om at deres gamle konto og passord var kommet i hackernes hender. Kanskje var grunnen at studentenes e-post og kontaktinformasjon var slettet i tråd med personvernregler. Eksempelet viser to ting. Data og informasjon fra offentlige sektor er interessant for utenforstående som ikke har gode hensikter, og et regelverk som GDPR er ikke nok til å skape datasikkerhet. Fanger den offentlige debatten om datasikkerhet opp alle de viktige problemstillingene? Offentlige virksomheter ser på data fra kjernevirksomheten som svært verdifulle. Det kan være persondata som har verdi. Det kan være data som er kritiske
for samfunnsfunksjoner, men det kan også være data som har verdi i seg selv, som data. Kanskje kan vi sammenligne med penger. Finansinstitusjoner forvalter store verdier, ikke fordi pengene i seg selv, en papirlapp, en mynt eller en sjekk har stor verdi, men fordi pengene kan byttes i noe annet. De dataene, ettall og nuller, som ligger i statlige servere, kan i dag også byttes i noe annet, og vil kunne utnyttes på mange måter. De må derfor forvaltes på samme måte som andre store verdier. Bør de legges ut i en allmenn sky? Er det greit at Microsoft eller Amazon tar vare på dem? I digitaliseringsrundskrivet fra regjeringen heter det: «Det offentlige skal i utgangspunktet ikke gjøre selv det som markedet kan gjøre bedre og mer effektivt.» Men hvordan vurderer vi dette? Microsoft tilbyr nå lagring i Norge, og det norske forsvaret har fått en egen utgave av Microsoft 365 til bruk for ugradert tjenestlig saksbehandling, samhandling og administrative gjøremål, som det heter. Men hva er ugradert materiale i den digitale verden? NRK og andre medier har vist hvor lett sensitiv informasjon avsløres i større datamengder. Gjennom å kjøpe data for 35 000 kroner kunne NRK identifisere militært personell og kartlegge bevegelser i over 20 militærleire. Sammenstilling av informasjon fra åpne kilder er ikke noe nytt. Listesaken og ikkevoldssaken på 1970- og 80-tallet viste blant annet at 600 ansatte i de hemmelige tjenestene kunne avsløres gjennom åpne kilder som telefonkatalogen og annet ugradert materiale. Men datamengden som er tilgjengelig i dag er enormt mye større og lettere å søke i. Derfor må den beskyttes. Det dreier seg ikke bare om GDPR og personvern. Datalagring er ikke bare en sikkerhetsutfordring for den enkelte offentlige virksomhet, som kan bli frarøvet en som kan bli frarøvet verdifulle data. For noen land ser datasikkerheten som en nasjonal utfordring. I Tyskland har forbundsstaten vedtatt at staten skal bygge en egen skytjeneste. Planen er at Bundescloud over tid skal samle alle sider ved IT-drift for den tyske sentraladministrasjonen. Innkjøpstjenester, drift og IT-konsulenttjenester. En av grunnene til at den tyske staten valgte å etablere sin egen skytjeneste var at skylagring og programvare fra private leverandører gikk over til å bli basert på leie eller abonnement av tjenester. Vi ville ikke være avhengig av eksterne leverandører. Vi ville ha suverenitet og være autonome og styre vår egen IT også om 10 år, sier Heike Stach, som er med i ledelsen av det tyske utviklingsprosjektet. De Bundescloud skal tjene flere formål: databeskyttelse og IT-sikkerhet, suverenitet og kontroll, rask tilpasning til teknologiutviklingen, være produktiv, effektiv og stabil, være en attraktiv arbeidsgiver for IT-eksperter, det viser blant annet hvor viktig kompetansen er, og levere kostnadseffektive og bærekraftige tjenester. Det er høye mål som settes for dette forsøket. Tyske myndigheter mener at private skytjenester ikke garanterer god nok sikkerhet, og frykter tysk avhengighet av store internasjonale selskaper eller fremmede makter. En egen skytjeneste skal gi Tyskland digital autonomi. Uttrykket digital autonomi har ikke vært mye brukt her hjemme. Tyskland legger stor vekt på dette og har lansert en overordnet strategi for digital autonomi som også omfatter forbundsstatene og lokaladministrative nivået.
Målet å kartlegge hvor det kan oppstå en kritisk avhengighet av IKT-teknologi, og der søke alternative løsninger. Mens retningslinjene i den norske statlige IKT-strategien sier at private skytjenester skal brukes fremfor offentlige løsninger, der dette kostnadseffektivt, den tyske anbefalingen stikk motsatt. Private skytjenester skal bare benyttes hvis staten ikke selv kan tilby en tilstrekkelig tjeneste. Det utformet noen minimumskrav til statlige virksomheter i Tyskland. Eksterne skytjenester skal bare brukes hvis den føderale administrasjonen ikke kan levere den tjenesten som nødvendig. Behandling av sensitive data bare tillatt i Tyskland. Sensitive data må ikke gjøres tilgjengelig for uautoriserte tredjeparter. Kontrakter som gjelder skytjenester må være underlagt tysk lov, og man må oppgi Tyskland som verneting. Domstoler i Tyskland som verneting. Å oppnå permanent bruksrett, altså kjøp, å foretrekke fremfor en midlertidig bruksrett, en leieavtale eller abonnement. Leverandøren av skytjenestene må dokumentere at det foreligger tilstrekkelig informasjonssikkerhet etter internasjonale standarder eller egne tyske standarder. I Norge har Kommunal- og moderniseringsdepartementet ved flere anledninger fått utredet spørsmålet om offentlige datasenter i Norge. Departementet konkluderte i 2016 med at det ikke avdekket behov for at sentrale styresmakter forhandler frem felles avtaler om datasenterdrift eller etablerer et datasenter for statlig eller offentlig sektor. Året etter konkluderte Nexia Management Consulting, som utredet spørsmålet på vegne av KMD, at effekten av intrastatlig samarbeid ikke nødvendigvis vil være mer positiv enn andre tilbudsformer som kommersielle leverandører. Statlige datasentre har blitt utredet, men spørsmålet om digital autonomi ikke eller i svært liten grad blitt berørt. Digital autonomi mulig? USAs handelskrig og rivalisering med Kina har lært oss at bruk av elektronisk utstyr kan ha sikkerhetspolitiske implikasjoner. Amerikanske tiltak mot Huawei ett eksempel. Da Washington Post i februar i år avslørte at amerikansk og tysk etterretning hadde brukt sikkerhetsutstyr fra krypteringsutstyr fra Schweiz til å spionere på andre stater, kunne Nasjonal sikkerhetsmyndighet fortelle Dagens Næringsliv at myndighetene i Norge ikke har villet gå utenlands for å kjøpe kryptoutstyr. Vi har hatt fokus på nasjonal kontroll av krypto helt siden vi fikk denne industrien opp og gå i Norge på 50-tallet. Hvorfor tenker vi ikke slik når det gjelder offentlige data i dag? Kompetanseutfordringen. Offentlige virksomheter ser at eierskap i data og kompetanse til å håndtere og bruke data har enorm verdi. Trolig data nøkkelen både til nasjonal sikkerhet og fremtidig økonomisk vekst og utvikling. Det omfatter også kompetanse. Ved inngangen til Stanford University står det en plakett til ære for de som var med å skape internett. Tre navn fra Norge står preget. Vi har en arv å ta vare på, også når det gjelder kompetanse. Dersom Norge ikke tar del i datahåndteringen, vil vi heller ikke lære. Det statlige samarbeidet knyttet til data og internett som universiteten i Norge har stått for, har vært en motor i å gjøre internett tilgjengelig og utbredt i Norge. Digitalisering av statlige tjenester i Skatteetaten og NAV har gjort Norge til ledende innenfor e-forvaltning. Eierskap og kontroll over data har vært en nøkkel for å lykkes med dette. Når Microsoft i dag har svært høy kompetanse på datasikkerhet, det ikke bare fordi selskapet har økonomiske ressurser. Kompetansen kommer gjennom å håndtere enorme mengder data. Når Forsvaret nå kanskje vil inngå samarbeid med Microsoft,
det ikke bare forsvaret som lærer digital krigføring. Microsoft vil trolig sitte på eierskapet til programutvikling, programovervåking og bruk av kunstig intelligens på norske forsvarsdata. Det kan være fint i et strategisk samarbeid med alliansepartnere, men må også gi mulighet til å utvikle rett kompetanse i det norske forsvaret og ved norske universiteter. Det norske bidraget i det samarbeidet som førte til danningen av internett viser at vi ikke behøver å bygge kompetansen alene. Men som i oljenæringen bør vi sikre at vi ikke gir fra oss muligheten til å ta del i kompetansebyggingen. Det er lite i regjeringens digitaliseringsstrategi eller strategi for bruk av skytjenester som viser at det er gjort vurderinger av digital autonomi eller av behovet for å sikre digital kompetanse i offentlig sektor. Kanskje er det tid for å ta en debatt om dette. I fremtiden vil eierskap og kontroll over data legge grunnlag for store verdier. Det vil også være en vei til makt og innflytelse. Derfor er det viktig å drøfte hvordan vi skal regulere disse verdiene, og hvordan vi skal forvalte de verdiene som skapes i offentlig sektor. Flott. Tusen takk, Åsmund. Da skal vi få høre hva NTL og Fagforbundet mener om disse, noen av disse dilemmaene som man, Åsmund har trukket opp. Så da ønsker jeg velkommen til andre nestleder i NTL, Ellen Dahlen, og Trond Finstad fra Fagforbundet, som er leder for yrkesseksjonen for kontor og administrasjon. Og dere har forhandlet mellom dere med hvem som skal starte. Jeg begynner. Ja. Takk. Fagforbundet har rundt 400 000 medlemmer og har sin hovedvekt innenfor kommunal sektor. Vi organiserer blant annet de som arbeider med IKT i kommuner, helseforetak og som bygger Norge digitalt hver dag. Først og fremst vil jeg takke Fafo og NTL for godt samarbeid med rapporten. Ettersom rapporten tar for seg både statlige virksomheter og kommuner, har den en bredde og viser en sammenheng på IKT-området i offentlig forvaltning, som ellers ofte savnes. Så er det om dagen mye snakk om store statlige IKT-prosjekter, slik som Akson eller plattformer og funksjonalitet som utvikles i den enkelte kommune. Men sjelden får vi presentert en sammenstilt bilde med eksempler fra både statlig og kommunal sektor. Side om side kan vi nå se tydeligere både muligheter og utfordringene på IKT-området i offentlig sektor. Jeg mener Fagforbundet og NTL med dette bidrar til å skape et IKT-løft på tvers av statlig og kommunal sektor, og det er nødvendig. For dagens regjering har ingen gode virkemidler for å ta riktig grep. Hvis det eneste verktøy man har i verktøykassa er markedskrefter, store konsulentfirmaer og multinasjonale IT-konsern, så er det ikke så rart at ting går sin skjeve gang. Det er nasjonale IKT-investeringer i offentlig egenergi som er suksessoppskriften på IKT-området, og da må vi tørre å bruke det virkemidlet som kan få jobben gjort. Jeg håper det kommende stortingsvalget vil bidra her, slik at politikere som vet å bruke riktige verktøy blir valgt inn for å få fart på IKT-utviklingen på nasjonalt nivå. NTL og Fagforbundet står i spissen av denne utviklingen, og rapporten er, som allerede nevnt, et ledd i dette arbeidet. E-forvaltningskonferansen, LO-IKT-konferanse samt deltakelse i hverandres IKT-nettverk utgjør andre viktige deler av et nok så hardtslående IKT-engasjement. Vi tar sammen ansvar for en velfungerende offentlig forvaltning, også på IKT-området. Mangfold er stikkord når man skal beskrive IKT-tilstanden blant kommunene. De velger ulike løsninger for å levere IKT-tjenester. Fauske med 10 000 innbyggere gjør alltid egen regi og bygger på den måten kompetansen internt i egen organisasjon. Bodø og delvis Oslo på sin side gjør det motsatte. Bestillerkompetanse er i alle tilfeller nødvendig, og det vises også til at man må bruke eksterne konsulenter for å overvåke kontrakten med det private IKT-firmaet som driver IKT-løsningen. Etter mitt syn er egenregi det alternativet som er best egnet til å skape en offentlig forvaltning med høy integritet og kompetanse i IKT-spørsmål.
Rapporten viser med all tydelighet at det er behov for politisk vilje, kreativitet og handlekraft for å ta kontroll over IKT-politikken. Dette dreier seg om digital suverenitet for kommunene og deres innbyggere. Det kommunale selvstyret innebærer etter mitt syn også en plikt til å beskytte innbyggernes data, slik at deres personvern ivaretas. Og dette er jo veldig aktuelt i disse dager, hvor det har vært e-postangrep på både Storting og på IKT-virksomheter i kommunene. Ingen av kommunene har dessverre en egen searching-strategi på IKT-området. En mer bevisst holdning til at egenregi bør være standardinnstilling er påkrevd, etter min mening. Og de IKT-anskaffelsene som skal skje, må følge gode anskaffelsesrutiner, hvor de IKT-ansatte blir godt involvert, og hvor pris ikke kan være den dominerende faktoren. Vi i Fagforbundet arbeider videre for å sikre at både innbyggerne, ansatte i kommunene og de som arbeider spesifikt med IKT, er ivaretatt på en best mulig måte. En offentlig skyløsning, i likhet med Bundescloud i Tyskland, vil kunne integrere de kommunale IKT-løsningene på en god måte. Etter det jeg vet, har ikke regjeringen engang utredet alternativet om en offentlig skyløsning. Dette viser at de ideologiske skylappene har vært godt trukket ned under regjeringens utredningsarbeid. Heldigvis går ikke de gode løsningene under radaren. Det gjelder bare å åpne øynene skikkelig. Og fagbevegelsen har alltid hatt åpne øynene. Og den tyske løsningen er noe vi kan låne fra, og vi kan lene oss på i tida som kommer. Vi kan være trygge på at det både er kostnadseffektivt, innovasjonsfremmende og GDPR-sertifisert. Dette er et case som gjør det digitale veikartet for offentlig sektor. Dette er et case som gjør at det digitale veikartet for offentlig sektor må tegnes opp på nytt. Så ser vi i Fagforbundet frem til at rapporten skal starte gode diskusjoner om utfordringene offentlige virksomheter møter i markedet for skytjenester, om hvilke fremtidige strategier som bør legges, og om hvordan vi skal få til et godt offentlig samarbeid om dette. Takk for meg. Ja, jeg vil også starte med å takke Fafo for en veldig fin rapport. Den gir oss veldig nyttig innsikt i hvordan offentlige virksomheter jobber med sine strategier rundt skylagring og IKT, og gir oss på veldig mange måter en støtte til en del av våre antagelser når vi har ønsket å løfte en skyløsning opp på det politiske kartet. Den tyske løsningen for drift og lagring i egen regi, som Åsmund har fortalt om, bør være til inspirasjon for alle som er opptatt av en bedre velferdsstat. NTL, vi ønsker å løfte fram en offentlig digitaliseringspolitikk basert på den modellen. En sånn politikk vil stå i sterk kontrast til Solberg-regjeringens plan om outsourcing av datalagringen til kommersielle skyløsninger, akkurat sånn som du har sagt. Men jeg vil si litt om hvorfor NTL har vært opptatt av denne saken. Datalagring og skyløsninger er jo ikke akkurat det som folk forbinder med fagbevegelsens engasjement og arbeids- og ansvarsområder. Men våre medlemmer og våre tillitsvalgte, de har jo ansvar for å forvalte informasjon om landets innbyggere. Det har vokst fram en økende uro for at sikkerhetsperspektivene, personvern og håndteringen av systemer og data ikke er godt nok ivaretatt ved de private løsningene som tas i bruk i staten i dag. Og man er redd for at landets innbyggere ikke skal kunne ha tillit til at informasjonen som det offentlige sektor samler innom de, blir brukt til de formålene de er ment til, og at de ikke kommer i uvedkommende hender. Vi mener det er helt avgjørende at innbyggerne kan ha tillit til at det offentlige forvalter informasjonen om dem på en ordentlig måte. Og dette handler ikke bare om ren datasikkerhet, teknisk sikkerhet, men en ryddig og pålitelig behandling av informasjonen. Og vi må kunne gjøre rede for alle ledd i behandlingen av data. For det andre så mener vi også at behandling av data er en kjerneoppgave for det offentlige i vårt århundre.
Hvis vi har en ambisjon om å satse på fellesskapsløsninger i regi av det offentlige, så må vi ha en satsing på offentlig og digital infrastruktur. Og det blir vi jo også bekreftet av de funnene og de intervjuene Fafo har gjort med virksomhetslederne som har trukket IKT inn i sine strategiske vurderinger, og dette er en del av kjerneoppgavene. Man kan ikke utvikle velferd uavhengig av de teknologiske systemene som tas i bruk. Dette må gjøres i et tett samspill hvis vi mener at digitaliseringen av offentlig sektor skal føre til bedre velferd. For det tredje så er det, mener vi også, at outsourcing tapper fagmiljøene i staten for kompetanse og gjør staten avhengig av kommersielle tredjeparter. Med regjeringens politikk risikerer vi at kunnskapen om dataene og måten de har lagret på forsvinner til private selskaper. Og hvordan vil Microsoft prioritere når hardt settes mot hardt i en tilspisset situasjon? Evnen til langsiktig strategisk tenking og å kunne handle på egen kjøl i krisetid er en av statens viktigste egenskaper, og noe vi har blitt kraftig påminnet på under koronakrisen. Og derfor så mener vi at den tyske løsningen for drift og lagring i egen regi er et case vi ikke kan komme utenom når vi skal utforme grunnmuren for velferdsstaten i vår digitale samtid. Det eneste som hindrer oss fra dette arbeidet, det er en manglende selvtillit og tro på det offentliges evne til å løse egne utfordringer. Casene fra rapporten viser at man kan spare penger på egne skytjenester. Vi ser det fra Universitetet i Bergen, vi ser det fra Meteorologisk institutt, og vi ser det ikke minst fra den tyske Bundesklauden. Vi ser også fra virksomhetene at vi har kompetanse i staten i dag. Den er det mulig å bygge ut i stedet for å underselge hvor mye kunnskap som det faktisk finnes blant de ansatte som jobber i offentlig sektor i dag. Og ved å også lage en felles statlig tjeneste, så vil man også kunne konsentrere kompetansen et sted, der hvor det er vanskelig å bygge opp på alle små virksomheter i stat og kommune. Mens Høyre har sittet i regjering, så har det offentlige IT-politikken blitt redusert til et eneste virkemiddel, og det er markedet. Og derfra vil det ikke komme noen ny IT-politisk giv de få månedene de forhåpentligvis har igjen. Og vi har sett alt for mange eksempler på milliardoverskridelser, organisatorisk kaos og personvernbrudd. Og selv om det alltid finnes penger til dyre løsninger som går til private konsulentfirmaer, så er det én ting vi ikke har råd til å miste. Og det er innbyggernes tillit. Og nå ligger ballen hos dere, som vi ønsker skal bygge et nytt stortingsflertall etter valget til neste år. Takk for meg. Tusen takk for det. Og da skal vi få opp disse opposisjonspolitikerne da, som håper å komme i posisjon til neste år. Og da er det Masud Gharahkhani fra Arbeiderpartiet, som sitter i kommunal- og forvaltningskomiteen. Det er Sigbjørn Gjelsvik fra finanskomiteen, fra Senterpartiet, som sitter i finanskomiteen. Og så er det Torgeir Knag Fylkesnes fra SV, som da sitter i næringskomiteen. Og da burde jo liksom man ha innsikt fra veldig mange ulike deler av samfunnslivet. Jeg hadde egentlig tenkt at dere skulle plassere dere litt sånn, hvis man tenker at det er liksom egen drift der, og så er det full privat innkjøp der. Hvor står dere riktig da, eller skulle dere ha byttet plass hvis man liksom tenker at egendriften er der og privat der? Eller hvordan plasserer dere dere på en sånn linje? Helt kort bare før vi starter, så vi vet hvor vi har dere. Er det på samme plass, eller er det? Jeg mener at mer skal gjøres i egen regi og bygge opp kompetansen i offentlig sektor. Og du? Ja, definitivt. Helt klart. Det bør være hovedstrategien, og sånn sett så tror jeg vel kan si at det er en regi her, og så er liksom den andre strategien. Det er noen kvartal lengre ned i
i regjeringskvartalet kanskje primært. Altså det sånn sett så kunne jeg fått større spenn med å innvete. Ja. Fått noen andre med her også, men det kan jo være ulike innganger også. Men jeg tenker det utrolig viktig det å ha et fokus på egen regi. For at hvis du ikke har det i egen regi, da har du ikke kontroll innom hus på det. Og hva slags utvikling som kan være i fremtiden, utrolig tankevekkende rapport som blir presentert. Og du enig at dere står på samme plass her? Altså, jeg går ut fra det. Altså, jeg tenker jo at det offentlige skal ikke lage Word og den type ting. Men når det gjelder kontroll med data, at det offentlige har full kontroll over det, både på tilgang og ikke minst at man tar nye steg på hvordan det offentlige skal også være utviklere av systemet, mer overordnet utviklere av det. Det tenker jeg, det tror jeg blir veldig fundamentalt i tiden som kommer. Altså, hvis digitaliseringen bare fortsetter sånn som den gjør, alt blir gjennomdigitalisert, du får maskinlæring og den type ting, så vil jo mer og mer av prosessene bli styrt av nettopp det digitale. Og hvis da, altså vi kan komme i en situasjon for å sette på spissen at vi blir styrt fra Silicon Valley, hvis vi fortsetter langs den, nedover den gata vi nå er på vei mot. Og jeg tror at datapolitikk generelt, kontroll med data, det kommer til å bli et stort tema. Hvor stort tema det blir i offentlighet, og det får vi jo se. Det har jo egentlig vært en sånn dramatikk rundt det i lang tid. Men jeg tror ikke folk kjenner, altså det føles litt fjernt. Men når du får sånne skandaler som vi ser nå, så kanskje det kan bli mer trøkk på det, også offentlig. Men hva liksom hovedproblemet da med den, sånn som dere ser det da, med den strategien som regjeringen nå egentlig jobber etter da, med at man skal bruke skytjenester? Skal du få lov inn, for du snakker kortest til å starte. Prøv å være konkret som mulig. Det alltid utfordrende når vi politikere, ja. Men først vil jeg si tusen takk for invitasjonen, og så må jeg ærlig innrømme, jeg har lest rapporten, men jeg måtte lese rapporten en ekstra gang etter at vi fikk mail fra Stortinget om at vi har blitt hacka. Og det viser jo liksom hvor avhengig vi alle sammen er av digitalisering, men også hvor sårbart det kan være. Og jeg tenker jo at først og fremst så bør jo vi ha ganske stor selvtillit i Norge. For vi har en stor og sterk velfungerende offentlig sektor, og offentlig sektor i Norge er liksom fremst i verden på å ha digitale kompetansemiljøer. Ikke sant? Skatteetaten, NAV, og så videre. Så jeg mener at mye er lagt til rette for det. Og vi er også heldige at vi har mange gode IT-kompetansemiljøer utenfor offentlig sektor. Jeg snakker ikke om disse multinasjonale selskapene, men som finnes der, som kan spille bedre på lag med det offentlige. Men så tenker jeg at mitt utgangspunkt da, som sosialdemokrat, og jeg mener egentlig bare at koronakrisen har kanskje forsterket det, det er at vi er nødt til å se på digitalisering som en del av vår nasjonale infrastruktur i tiden fremover, og for at vi skal gi et godt velferdstilbud til folk, uavhengig av hvor i landet de bor, uavhengig av økonomi. Og skal vi få til det, så mener jeg det rapporten egentlig sier, er at det trengs mer statlig grep og statlig politikk på dette. Det handler selvfølgelig om det vi er inne på nå. Hvordan skal vi lagre data, sikkerheten i det, hvordan bygge opp egen kompetanse. Det jeg har jobbet veldig med det siste året, for jeg sitter i programkomiteen til Arbeiderpartiet, jeg har jobbet tett med fagbevegelsen, også arbeidstakerorganisasjonene utenfor LO-familien. Det er et av de viktigste prosjektene vi ønsker å gjennomføre når vi kommer i regjering om et års tid, det er tillitsreform. Og jeg mener det som trengs virkelig digitaliseringsstrategi i offentlig sektor er en tillitsbasert strategi. Fordi det mange ansatte sier til meg, det er at mange av beslutningene liksom tas på toppen av folk som egentlig ikke skjønner hvordan vi har i hverdagen. At det er blitt mye marked, og det vet vi jo, fordi det er jo regjeringens strategi. Altså jeg møter for eksempel IT-selskaper som sier til meg at jeg møter en rådmann eller en utdanningsdirektør som vil ha et eller annet løsning. Og så sier jeg, hva er det du skal bruke det til? Blir det bedre for innbyggerne? Nei, det handler ofte om benchmarking på ting. Og det er ikke bra. Så jeg er nødt til å ta større grep om å sørge for at ansatte tas med på råd. For det er jo de som skal bruke det i hverdagen. Og da mener jeg også at det blir bedre tjeneste for innbyggerne. Vi er nødt til å se på dette som en del av velferdstilbudet i tiden fremover. Mm. Hvis vi bare fortsetter videre da, til Senterpartiet. Hva tenker du om den nasjonale strategien da, for skytjenestene?
Nei, jeg tenker jo, altså jeg har jo engasjert meg nok I det her underveis. Nå ble jo forsvaret trukket frem som en eksempel her, og det var en av de eksemplene som jeg også, blant annet ut fra det engasjement som NTL har hatt med noen andre, gjorde at jeg stilte spørsmål. Og så når jeg så at forsvaret skulle bruke Microsoft, så tenkte jeg, og på det tidspunktet så ble jo også sagt at ja, det skulle være til ugradert informasjon, men at jeg skulle vurdere gradert informasjon og bruke Microsoft I skytjeneste på det, så tenkte jeg alle dager, altså det virkelig meningen at det norske forsvaret skal bruke en skytjeneste fra en multinasjonal aktør som Microsoft på en slik måte? Og stilt spørsmål til forsvarsministeren rundt det, og om en vurdert som et alternativ en offentlig nasjonal skyløsning. Og fikk jo et ganske diffust svar for først at ja, men det var ikke noe som lå på bordet. Nei, for at den regjeringen her utredet jo ikke det, men I tillegg så argumenterte han imot. Men jeg tenker at jeg mener jo at det, for først jo den strategien til regjeringen basert på en markedstenkning, men også en grenseløs naivitet, mener jeg. På både personvernspørsmål, grunnleggende sikkerhetsspørsmål, hensyn til både lokal suverenitet, men også nasjonal suverenitet. Og jeg bekymret på det. Jeg mener at det behov for en klar politisk endring her. Og så tenker jeg at det veldig bra at fagbevegelsen og andre har et engasjement rundt det. Og jeg håper jo også at den kanskje engasjerer seg ytterligere inn I en del av de prosessene som Norge også deltar I internasjonalt nå. Selv sitter jeg I Stortingets delegasjon til EFTA og EØS, og vi behandler blant annet handelspolitikk, både innenfor rammen av EFTA. Der driver vi gjennom å diskutere rammeverk for internasjonal datahandel gjennom EFTA sine handelsavtaler, som kan ha store konsekvenser for vår mulighet til å styre nasjonalt. Og også gjennom de prosesser som skjer gjennom e-handelsforhandlingene I WTO-regi per nå. Så at jeg mener at for alle som opptatt av de spørsmålene her, å ha nasjonal styring og kontroll, så opptatt av de grunnleggende spørsmålene her, så det både viktig å få et annet politisk flertall I Norge, med en annen politisk vilje, men det også viktig å ha et tydelig blikk på hva slags internasjonale prosesser som en deltar I, så at vi sikrer den suvereniteten for fremtiden. Ja. Og Fylkesnes SV, Ja, spørsmålet ditt var jo hva problemet med regjeringen sin strategi. Og jeg tror at det største problemet at de setter kostnadseffektivitet, at det det som målsettingen. Og da får du jo mange problemer. Og det jo det som dere vil lyse I denne rapporten her. Og det løses på forskjellig vis. De som har vært opptatt av autonomi eller å sikre data og sånt, de har gjort det. Men det har ikke vært en del av regjeringen sin strategi. De har gjort det selv, helt på egen hånd. Fordi de har vurdert det slik. Så jeg tror jo at hvis skal du få en ny strategi, så må du få et, så kan ikke kostnadseffektivitet være målet. Og jeg tror det store bakteppet her jo at det en global kamp om data som pågår nå. Det de store, de virkelig store landene som driver den kampen der, og det vi I realiteten gjør at vi pumper disse store nasjonene full av data, våre egne data. Og det som, der vi ser kostnadseffektivitet, så ser de tilgjengelighet for data, mulighet for data. Så de kan overby norske aktører massivt, fordi at de ser at det, ikke sant, data en form for pengeenhet I Silicon Valley og Kina og så videre I Shanghai. Så jeg tror at vi må, det sånn som Sigbjørn også inne på her, ikke sant, den naivitet som antageligvis I ferd med å bli avslørt her, Men så spørsmålet, hvordan skal vi komme oss ut av dette her? Hvorfor driver det offentlig på å kjøpe inn, som direktoratet for e-helse for eksempel, de har det Akson-prosjektet, de har et budsjett på 1 milliard. Halvparten av de pengene går til PVC. De bor rett ned I barcode. Barcode jo en sånn, på en måte, finansiert av offentlig outsourcing. Hvorfor det? Jo, når jeg snakker med dem, så sier de at de her IT-folkene, de har så kolossale lønninger. Så du får en sånn selvforsterkende prosess. Sånn at skal du få det inn I det offentlige og hente det ut av PVC, da vil du sprenge noen lønnsrammer som helt massive. Så det fører da til at du får en konsulentbransje som bare tar seg bedre og bedre betalt, og det offentlige har da ikke sjans med å få etablert den kompetansen bare ryker inn der. Så
så her, hvis man skal snu på dette her, så blir det nok ganske brutalt for Barcode. Men ja, og det jo også et spørsmål som jeg regner med at både Fagforbundet og NTL da kanskje kan slite litt med når det gjelder lønnssystemet i offentlig sektor og muligheten for å lønne disse IT-ingeniørene for eksempel. Ja, utdanner dem ikke minst. Det jo, vi har mangler jo utdanning. Ja. Men altså, et som har vært trukket opp her og snakket mye om det tyske systemet. Men vi snakker jo da om et land med ja, over 80 millioner innbyggere og litt andre ressurser enn det vi har i Norge. Altså, er det mulig for Norge å gjøre noe sånt som det man gjør i Tyskland? Jeg vet ikke hvem som... Ja. Altså, der tenker jeg at det er jo viktig å utrede altså både altså mer i detalj om hva tyskerne har gjort og hva som er mulighetene i Norge. Men tross alt, ja, Norge er et mye mindre land, men Norge er jo et land som ligger veldig langt fram, langt fremme på digitale løsninger og på digital kompetanse. Jeg er helt enig i at det også er en utfordring. Og altså en ting er jo at digital kompetanse forsvinner inn i private selskap, men forsvinner jo også ut av landet, ikke sant? For at en henter inn, altså en outsourcer også ut av landet, og det er jo også en av de tingene som jeg mener vi må ha en veldig tydelig holdning på, at grunnleggende IKT-infrastruktur, altså det er jo et, som blir illustrert her, det er jo en kjernig styring av et moderne samfunn. Det må eies og driftes fra Norge, og vi må sørge for å ha kompetanse i Norge for å ivareta det. I større grad enn i dag innenfor offentlig virksomhet, men i en del sammenhenger, så må jo en også leie inn i forbindelse med prosjekt, men i større grad i forhold til offentlig prosjekt. Men jeg tenker at vi må se på hva andre land har gjort, og da er jo det tyske eksempelet viktig å se til. Kanskje kan det være andre eksempel å se på også, men i hvert fall at du har en grunnleggende altså at du snur opp ned på det, for det er jo litt det som ble illustrert i innledning her også, at mens regjeringens strategi er at i utgangspunktet så skal ikke offentlige ha noe med det her å gjøre, mens den tyske strategien er jo det motsatte. Altså i utgangspunkt, altså vi skal gjøre selv det vi har mulighet til å gjøre selv innenfor fornuftig ramme, og så finner vi en god måte å gjøre det øvrige på. Og hvis du i hvert fall har den inngangen, så får du se da, hva som er handlingsrommet her, og hva som er mulig også å bygge opp over tid. Ja. Er du enig i deg, eller? Ja, bare det vi begynte med innledningsvis, jeg tror det er liksom veldig viktig å sørge for at offentlig sektor ikke blir en slags sånn melkeku for internasjonale konsulentselskaper, for det har vi nok av eksempler på. Og så tror jeg hvis du faktisk skal klare å finne gode løsninger for både hva ansatte skal bruke av verktøy i hverdagen som vil funke, og for at det skal funke på innbyggerne, så er det nødt til å ha in-house-kompetanse. Det er ikke mulig å bare gjøre gjennom sånn bestiller-utfører-modell. Så er det sagt, og så mener jeg at staten, ja, man bør med på banen for å finne ut av hva er de realistiske alternativene. Om det er på en måte den tyske modellen, så er det, mener jeg, spennende å se på. De mener jo at det handler om sikkerhet. Jeg vil jo tro at mange av oss hadde reagert sterkt hvis vi skulle ha en privatisering av arkivet i Norge. Og det er jo litt det handler om, da. Hvordan skal vi lagre dataen vår? Og så vil det alltid være argumentasjoner, som jeg sikkert, Microsoft kommer til å ta kontakt med oss alle sammen etter den debatten her, og si at vi har 3500 ansatte som jobber med sikkerhet og bruker 8-9 milliarder kroner årlig på dette. Men samtidig så mener jeg at i Norge så har vi jo massevis av IT-kompetanse. Jeg kommer jo fra Buskerud og Kongsberg, verdens fremste liksom, teknologi. Sånn at det er mulig å ha den kompetansen, og det er også mulig gjennom en utredning som jeg mener vår regjering bør se på, av alternativ om det er den tyske, eller om det er liksom andre land Norge kan samarbeide med. Og ikke minst et alternativ som sier noe om at staten må på banen selv, for å kanskje da gjennom knallharde anbud, da, hvis man finner ut at den tyske modellen ikke er løsningen, hvor man gjennom knallharde anbud gjør at alle etater kan koble seg på. Så det er liksom flere alternativ, men det mangler jo litt av den regjeringen, for liksom alt skal overlates til markedet, og sånn kan vi ikke fortsette. Men er det liksom, du nevnte jo innledningsvis at vi skal ikke lage et nytt norsk Word, for eksempel. Altså, hvordan av disse type tjenestene er det som, altså er det lagring, er det der det liksom, er det viktigste å ha nasjonale kontrollen, eller er det også på liksom når det gjelder databehandling, og, altså... Hva er liksom prioriteringene her? Jeg vil bare holde lagring litt sånn isolert da, som jeg synes er viktig. Altså på Svalbard så har jo, ikke sant, i de gamle gruvehallene der, så har de etablert opp et sånt datasenter. Det er langt borte, det er trygt, det er kaldt, ikke sant, det er veldig egnet. Og veldig gode datalinjer ute der på grunn av romvirksomheten. Og der har da Vatikanet sitt fjernlagringssystem.
De har liksom gjort sin risikovurdering, funnet ut at der ute, der kan vi ha det. Så det ikke noe problem at Norge bygger opp en egen sånn løsning. Sånn som for eksempel, var det Bergen som har etablert noe sånt, eller noen offentlige etater har en egen backup-løsning og sånt. Men at vi som samfunn ikke har... altså, enten kan man jo lage en sånn løsning, eller så pålegger man alle aktører å ha en sånn løsning. Og så finner man ut at det kanskje lurt å ha en felles, eller ikke, eller hvordan man gjør det. Men det veldig interessant det der tyske eksempelet, at man ønsker å ha... Man ønsker å ha det der samlet. Så det jo spennende det. Det en stor investering. Men tippet det... Så skal du kontroll, så må du finne en eller annen løsning, ha kontroll og lagring. Det lukter jo litt av sentralisering her, eller... Nei, men altså her ligger jo en mulighet for, altså det handler jo også om politisk styring og veivalg i ulike sammenhenger. Altså jeg mener jo at i en del sammenhenger så er det fornuftig å koordinere og samordne eksempelvis datasystemer, at ikke en sitter med mange forskjellige datasystemer som ikke kan kommunisere sammen eksempelvis. Men samtidig så blir det illustrert her også ulike, altså i rapporten ulike strategier som også ligger til rette for desentraliserte løsninger nær brukerne. Så teknologien kan jo brukes på ulike måter. Den kan brukes til sterkere sentralisering, men det kan jo i mange sammenhenger brukes til sterkere desentralisering også. Det handler om politiske valg, og ikke bare si at den teknologiske utviklingen går i en retning. Den er styrt av politiske veivalg. Og så tenker jeg du stilte spørsmål om det her, er det bare lagring? Nei, jeg mener ikke det. Lagring er viktig. Men altså drifting av system er jo utrolig viktig og altså helt grunnleggende ting i et samfunn. Energisystem eksempelvis, altså jeg husker jo eksempelet med altså når Statoil på Mongstad ble stengt ned fordi det var en i India som hadde tastet feil. Altså, ikke sant? Altså, eller en annen utfordring som jeg har stilt spørsmål om til finansministeren i Stortinget. Altså, det å ha styring på, altså både på eie og drifte grunnleggende finansinfrastruktur i Norge, som han ikke så, han klarte ikke å catche den problemstillingen som jeg prøvde å utfordre han på, men altså i et moderne samfunn, altså hvis vi ikke har kontroll på systemet, og hva det kan bety, både i knyttet til personvern, knyttet til sikkerhet, og knyttet til, altså, ja, helt at hvordan det norske samfunnet kan bli rammet da. Så jeg tenker at det handler ikke, altså selv om lagring av data i seg selv, det er en viktig problemstilling, men det handler om vår suverenitet, altså både lokalt og nasjonalt, og da handler det om mye mer enn bare lagring av data. Men det er jo en slags sånn motsetning kanskje mellom, altså hvis man skal bygge opp noe nasjonalt da, som er et system som også da man kan bruke kommunalt, altså på en eller annen side så enten må du jo ha ganske høy kompetanse i kommunene på dette, eller så blir det jo en stor grad av sentralstyring. Så med mange små kommuner og også til de små statlige virksomheter, altså hvordan skal man få dette til? Ja, men hvis jeg kan bare få svare på akkurat det, jeg beklager at jeg tok ord, men jeg oppfattet at det var litt sånn til etter meg når jeg snakket om mange små kommuner, sånt, så følte jeg at det pekte litt på meg. Men altså, kommunene har jo også lang erfaring på å samarbeide på et eneste område der det ikke blir riktig å på en måte bygge opp en full stokk i sin egen kommune. Sånn at det er jo ikke sånn at det er fullt mulig å samarbeide på de områdene der det er fornuftig å gjøre, samtidig så beholder mange små kommuner sånn at du ivaretar et godt lokalt tjenestetilbud på de områdene som kommunene er store, eldreomsorg, skole og så videre. Ja, ja jeg har jo vært kommunestyrepolitiker selv, og jeg vet at kommunene er superflinke til å samarbeide sammen på IKT og finne frem til felles strategi. Og så mener jeg at ja, det handler om lagring, men det handler også om hvordan man kan samordne informasjon, som er avgjørende. Og hvis jeg ikke tar helt feil, som jeg mener Torstein NTL har sagt meg flere ganger, og det er at når du spør kommunene hva er det som hindrer dere i å få til denne digitaliseringsutviklingen, så er det at det er mangel på statlig koordinering. Fordi problemet er at hvis du ikke har en mer statlig koordinering, hvor du faktisk lytter til kommunene hva er det vi trenger å ha felles plattformer for, så gir du heller ikke rom for at du kan finne gode lokale løsninger tilpasset det demografien de har, eller den geografien de har. Da blir det ofte det at du velger det som er safest og det som er enklest, da blir det ofte de store internasjonale konsernene.
Så jeg tror at staten må mer på banen for å sørge for at også små kommuner og i hele landet får den muligheten til å ha tilpasset løsning for seg selv. For det har du ikke det, så blir det mer og mer sentralisering. Hvordan skal man gjøre det? Jo, men det jeg mener, altså det det som utfordringen. At det, jo, men liksom, fordi det blir overlatt til hver kommune, og så sier kommunene at ja, men det en utfordring for oss. Vi trenger staten på banen. Og jeg mener det vi diskuterer nå, på hvordan vi lagrer data, hvordan samordner data, kan være et steg i den retningen. Og det det jeg mener, vi kan ikke liksom bare sitte og se på at markedet får løse seg selv, kommunene gjør som dere vil, noen vil lykkes, noen vil ikke lykkes. Da får vi ikke til at vi faktisk får en digitaliseringsstrategi som treffer hele landet. Hva liksom de tre viktigste grepene da, som dere vil gjøre hvis dere er regjering om et års tid? Jeg kan være tydelig på det. Det ene at jeg mener at digitaliseringsstrategi i offentlig sektor må være en del av den nasjonale infrastrukturen vår, for det handler om det kritiske. Vi har sett hvor viktig det for å gi tilbud til innbyggerne og, og sørge for at de ansatte har verktøy. Og det andre at gjennom tillitsreform, som jeg har nevnt, som kommer til å være en av våre viktigste reformer vi vil gjennomføre i samarbeid med arbeidstakerorganisasjonene, det å kreve og sikre at ansatte og brukerperspektivet skal være med når man skal finne løsninger. Og det at staten kommer med på banen, nettopp på det vi har diskutert her, hvordan lagrer vi ting, hvordan samordner vi ting, slik at vi sørger for at man får et tilbud i hele landet. Og hva Senterpartiet, hva de tre viktigste? For det første så synes jeg at Thomas Ut sa mye bra her, det et godt grunnlag. Men jeg tenker jo at det utrolig viktig å gå igjennom sektor for sektor, område for område, og definere hva det som viktig. Skal eies og driftes fra Norge? Hva på en måte kritisk infrastruktur? Hvordan skal vi sørge for å ha det en nasjonal ramme rundt det? Hvordan skal vi sørge for å organisere det lokalt? Enten det innenfor, altså som jeg har jobbet med mye, altså finansinfrastruktur, betalingssystem og så videre, som jo kjempeviktig i et moderne samfunn og et så digitalisert samfunn som Norge. På energifeltet, forsvar har jo vært nevnt, ikke sant? Sånn at vi går gjennom område for område, og ikke bare tenker at det liksom, det der noe som, det en strategi som vi bare plasserer i et departement som lager en rapport, og så snakker vi litt med kommunene, men det her må jo liksom tenke gjennom på område etter område, hva slags sårbarhet det vi egentlig skaper i det norske samfunnet, og hvordan skal vi sikre nasjonale rammer, og som jeg også nevnte, vi må ha et tydeligere blikk også på de internasjonale forhandlinger som Norge deltar i, sånn at vi sørger for at vi har nasjonal styring og kontroll og kan gjøre det politiske veivalget som vi mener fornuftige i fremtiden. Har du tre? Ja, jeg fikk jo tid til å tenke gjennom det. Altså, nummer en, det ta kontroll over dataen. Og det jo, det kan vi si her, men det må vi si når vi inngår handelsavtaler også. Nå forhandler Norge med Brexit med Storbritannia. Der ligger det an til at man tillater, fordi at britene ønsker å ha mest mulig liberalisering på personvernfeltet. Der kan vi åpne opp for en autostrada av personvernovergrep som gjør at du, ikke sant, deres IT-miljø ønsker å få tilgang på norsk offentlig sektor og så videre. Vi skal gjennomføre en frihandelsavtale med Kina. Men jeg tipper jo, ikke sant, at de som sier at ja, vi må ta kontroll over dataen, veldig mange av de partiene kommer til å stemme for det. Ikke sant? Sånn at vi må flytte dette ned til helt konkrete beslutninger som man har. Så kontroll over data det ekstremt viktig, og både i praksis gjennom skytjenester, at vi tar kontroll over det selv. Enten det staten eller kommunene, eller Bundesklau, det jo bare for staten. Så tror jeg det viktige, det som veldig sånn, ikke sant, vi alle enige at vi trenger flere fagarbeidere, vi trenger flere folk i helsetjenesten og så videre, og det legger liksom partiene opp til i sine budsjetter. Mens IT-folk, som det har kutt mangel på, som driver både opp priserne og gjør at ikke det offentlige har muligheten til å rekruttere alt det der. Det er jo, jeg har ikke sett et eneste parti, bortsett fra vi i SV da, som har lagt inn, jo sånn teknobakgrunn selv, så jeg har vært mer opptatt av det. Men det er jo ingen partier som tar det på alvor. Så hvordan i verden skal du ta noe tilbake når du ikke har folk til å håndtere det? Ikke sant? Det går ikke. Og dermed så ender du opp i India eller USA eller et eller annet sånt, fordi at du hakker de folka. Så ta kontroll over dataen, skaff folka, og så den lange veien med å ta mer og mer i egen regi. Med de begrensninger man har. Man kan ikke ta alt i egen regi sånn umiddelbart. Men i hvert fall ikke bygge ned den kompetansen vi har i dag. Bare bygg den opp i helseforetaket og i kommunene. Men man begynner der.
Jeg har jo også lovet at det skal være mulig å stille spørsmål fra salen, eller så er liksom ikke, ja, det et spørsmål der, så skal jeg bare høre, det kommet noen spørsmål på? Nei, da tar vi, er det den her? Så, nei, det den du, ja. Hvis du bare si du navnet ditt og sånn, så er det. Hei, Espen Kjøvold. Jeg jobber i en statlig etat som er Norges største forhold til data og tillitssekretet, arkivverket. Jeg har to kommentarer og spørsmål. Den første kommentaren er at jeg kan bare bekrefte at tilgangen, altså god IKT-kompetanse, er utrolig krevende på en statlig etat. Lønnsrammen vår, de passer ikke lenger i hva viktig IKT-kompetanse koster i markedet. Så når jeg skjønner at folk skal velge med å få 1,3 millioner i lønn for å jobbe i privat sektor, eller få 600.000 i staten, så er det for de fleste er det ganske enkelt valg for individ til individ, men så er det utrolig at det skal bygge kompetanse. For det andre, jeg vil jo bare minne om at det finnes jo en statlig felleskomponenter i dag, som løser litt av disse problemene, så det ikke sånn være og ikke være. Men statlig felleskomponenter som alltid når gir det bort når det enskilde alle serier, de er faktisk viktige verktøy for data som viktig for Norge, da. Men så kommer min spørsmål og kommentar, for at vi forvalter dataen som viktig for Norge, altså det som handler om barnevern, skole, oppvekst, skatt, beslutninger i Stortinget, for det er jo arkivdata. Og der kommer det fortsatt en ny arkivlov, så jeg tenker at det er jo egentlig denne som regulerer for hvordan vi skal eie data i Norge i fremtiden. Det er faktisk kjernen i hvordan skal vi forvalte våre data. Det ligger en lov som der kalles arkivlov, mange tenker opp som litt sånn, kanskje støv på papir. Men i den verden vi går inn i, så er det arkivloven som regulerer hvordan vi skal forvalte våre data. Så jeg tenker at når loven kommer til Stortinget, så håper jeg at det er viktig å ta på å gjøre den loven så fort som mulig. Og tenker kanskje ikke så mye partipolitikk, men tenker hva er det best for innbyggere i Norge, for hvordan skal vi skape tillitssikring data, hvordan skal vi få kontroll på den dataen som finnes i stat og kommune. Der er det alt for lite kontroll i dag. Så det er noe kommer når jeg løper av det, så hvis jeg har noen refleksjoner om hvordan jeg tenker at den blir behandlet. Ja, denne arkivloven, ligger den på deres bord, eller? Vi får den i kommunal. Takk for sist. Og vi skal snakke godt sammen. Og det er jo litt sånn krevende tider, vet du, fordi arkiv er jo, det er jo liksom flere plattformer. Kommuner chatter, det er e-poster, og det er mye av det gamle i tillegg. Så vi skal snakke godt sammen og sørge for at den både får en oppmerksomhet den forventer. For det er jo ofte når det er skandaler at man begynner å diskutere ting. Men det er jo liksom dette med å forebygge og sørge for at man har et ordentlig arkiv som er oppdatert og fanger opp den tida vi er i, er avgjørende. Og så har jeg lyst til å bare si to ting. Du nevner jo dette med lønn, som er en utfordring. Samtidig så tenker jeg at det kommer til å skje store omstillinger i næringslivet vårt. Det kommer til å bli krevende innenfor mange sektorer nå, ikke minst oljebransjen. Som jeg nevnte, jeg er jo fra Buskerud og møter ofte Kongsberg. Det er jo mulig å bruke mye av den samme kompetansen som er liksom the best of the best in the world, til å nettopp sørge for at også offentlig bygger seg opp en kompetanse på dette i tiden fremover, og så er jeg helt enig med deg, altså i Norge så er vi, så jeg mener liksom, vi skal også ha selvtillit, vi må ikke svartmale, det gjøres veldig mye bra, og vi så jo gjennom koronakrisen at skatteetaten en del, man får til ting raskt, og det er jo ikke uvanlig i Europa da, at det er fortsatt sånn at folk må dukke opp et eller annet skattekontor og levere fysisk, sånn har vi det ikke i Norge lenger, og det sier litt, ikke sant, vi har vært i front. Skal du hoppe over deg nå og skal gå rett inn? Nei, det er jo veldig artig. Altså, jeg bare begynte å smile og fortalte, for det er jo, arkivloven er jo veldig, det er en veldig fin arena til å gjøre en del ting. Så, men jeg kan ikke forslaget så, til det. Jeg sitter jo i næringskomiteen og sånt. Man er jo sektor i høyet også. Men jeg ble sånn genuint nyfiken på det. Der ligger det. Der står det noen solide slag om... om fremtiden til våre data. Så det var et bra innspill til deg. Ja, det har vært det. Har du...
Nei, altså det heller ikke min komité, men jeg synes det veldig, veldig nyttig, og nettopp det der at vi, altså, ikke sant, og det Torgeir var litt inn på det I sted, altså en ting at vi kan snakke og være enige om det på overordnet nivå, men det jo når det kommer til behandlingen I konkrete sakene, både I ulike sammenheng, og en, altså for å ta et annet eksempel, så jeg mener litt sånn, til grensene fra min komité som jeg var opptatt av. Det var en stor debatt om eierskap til Oslo Børs I fjor, der Senterpartiet engasjerte seg. Det var ikke så mange andre partier som gjorde det. Men en ting Oslo Børs, men det som henger veldig nært sammen med Oslo Børs, det jo verdipapirsentralen, ikke sant? Som egentlig grunnbok over alle noterte aksjer og verdipapir I Norge. Og eierskap og kontroll, og det at den har det innenfor en nasjonal ramme, og hvordan du på en måte har rammen rundt det. Sånn at det her liksom, jeg tipper at innenfor en hver stortingskomitee så vil kunne finne eksempel på liksom, veivalg som du skal ta, og som kan ha ganske stor betydning for om du klarer liksom, å sikre både kontroll over data, men også over drift av systemene. Ja. Skal vi se, var det et spørsmål som var kommet der, Tina, eller? Ja, det var et spørsmål på SMS her. Hvordan kan vi håndtere dette med de åpninger som gis for de multinasjonale I WTO-forhandlingene? Det det flere som vil svare, men dere må svare veldig kort, for nå vi nesten, hvis det mulig på det, vil du begynne? Ja, det jo allerede åpning I dag, og så jo, vet vi, jeg var Norges delegasjon I Buenos Aires. De står på, altså Silicon Valley, de jobber altså, systematisk med å åpne opp WTO, sånn at det generelle regelverket blir fri flyt av data, ikke sant? Sånn at der vet vi, og det også det vi ser, samme trenden ser vi I forhandlingen med I Brexit og frihandelsavtalen med Kina, det en global tendens til at fri flyt av data, det det som liksom de store aktørene I verden ønsker det og pusher det rundt omkring. Så det vi ser nå vil jo kunne I verste fall bli veldig forsterket. Så da spørsmålet liksom, det noen som tør å gjøre noe med det? Ikke sant? Klarer vi å stable på beina et flertall som tør å gjøre noe med det, og sette noen standarder for hva vi kan inngå av bilaterale avtaler? Eller skal vi bare, sånn som ofte Norge bare gjør, vi bare følger de globale trendene? Mm. Så her står det, altså, de hullene der, de der, og de kan bli enda større. Mm. Har du noe forslag til? Ja, altså, jeg mener at det der noe som Stortinget bør engasjere seg mer I, og flere organisasjoner. Altså, jeg har jo konkret stilt spørsmål til utenriksministeren når det gjelder e-handelsforhandlingene I WTO, om hva det som Norge sitt mandat? Altså, det helt riktig at det det multinasjonale konsern som presser på, men også gruppering av land som presser på for en liberalisering der utgangspunktet skal legge til rett for en global dataflyt. Og det høres jo fint ut det, men det skaper jo noen utfordringer både knyttet til ivaretakelse av sikkerhet, personvern, men også muligheten til å sikre rammer rundt næringsutvikling nasjonalt, det tilgang til kildekoder, og det også andre spørsmål av viktighet. Så, og bare det å få innsikt I hva Norge sin posisjon I forhandlingene, har jo vært krevende. Og en annen ting som vi har vært opptatt av, det jo at underveis noen av vår korona, så bør vi sørge for å sette de forhandlingene på pause, for at det så mange, altså selv I Norge har vi vanskelighet med å ha kapasitet til å følge de forhandlingene. Tenk på alle andre land I verden som har store grunnleggende utfordringer å ta tak I nå, og så fortsetter slik forhandlinger I ly av det, og der det de som har sterke muskler utgangspunktet, som har enda større mulighet til å få gjennomslag for sin interesse. Jeg må stoppe deg sånn at ja. du også får et kort... Bare veldig kort. Altså, jeg har ikke jobbet veldig mye med det feltet. Det jo litt sånn det vi sitter I ulike komiteer, men det en stor utfordring. De store selskapene, jeg husker når jeg var mediepolitisk talsperson, var I kultur og familie, så var det som vi snakket med media, så var alltid problemet med Google og Facebook, og hva gjør vi? Hvordan skal vi liksom slå ring rundt det norske, og sørge for at de får gode betingelser? Så det jo en... stor debatt som også handler om verdiskapning og norske interesser, ikke minst skatteinntekter. Ikke sant? Sånn at det jo viktig at man har en posisjon på det, og jeg rimelig sikker på at I hvert fall vi her har nok en annen holdning enn de som tilhører høyresiden på disse debattene. Men da skjønner jeg det sånn at det foreligger en ny nasjonal strategi da, I 2022 kanskje, eller... Jeg tror en sånn strategi må man faktisk etablere. Altså det enten, uansett hvem som vinner valget.
Yes, nei, men tusen takk til dere, og tusen takk til de innlederne, og takk til dere som kom, og dere som så på.